I denne videoen her så skal vi se på hvordan vi kan åpne opp et bilde i Photoshop. Og det er mange forskjellige måter å gjøre dette på, og nå skal jeg vise deg alle de forskjellige måtene man kan åpne opp et bilde i Photoshop. Den første måten og den enkleste måten, det er rett og slett å gå til menyen som du finner her oppe i toppen, trykke på fil, og deretter trykke på åpne. Men her ser du det er noen punktum for siden av. Det betyr at når jeg trykker på denne her knappen her, så vil en dialogboks åpnes opp. Den fikk jeg nå, og da trykker jeg nå inn på Photoshop CS6, som er mappen der jeg har alle bildene til dette prosjektet her. Og så ser du, vi har alle de forskjellige bildene liggende i denne mappen. Men for øyeblikket så får vi opp et bilde her. Vi får bare opp et dokument, og der står det DNG. DNG, uten å gå i for mye detalj, så er det rett og slett et rå format, og det inneholder ganske mye informasjon om et bilde. Så da tar jeg og trykker på denne her, og så trykker jeg åpne, og da vil dette bildet her åpnes opp i Camera Raw, ikke Photoshop. Hvis du på din datamaskin hadde åpnet opp et JPG-bilde eller et Photoshop-dokument, så hadde bildet blitt åpnet opp automatisk i Photoshop. Men siden dette er et rå formatbilde, så blir det åpnet opp i et program som heter Camera Raw, som følger med Photoshop. Og dette programmet her bruker du for å arbeide med rå formatbilder, men det skal ikke vi snakke om i dette kurset her, da må du se kurset som handler om Camera Raw. Og da trykker vi på åpne opp bildet. Og da ser du, nå er dette bildet her blitt åpnet opp i Photoshop. Og det jeg skal gjøre nå, nå skal jeg lukke dette vinduet. Du kan få mange forskjellige vinduer bortover her, men for øyeblikket har vi bare ett vindu åpnet opp, og det jeg har lyst til å lukke. Og den letteste måten å gjøre det på, det er å trykke på denne X-en her. Og da får du opp en beskjed som sier, ønsker du å lagre endringen i Adobe-dokumentet Photoshop 01DNG? Og jeg har ikke lyst til å lagre dette her, for jeg har faktisk ikke gjort noe med det. Så jeg trykker nei. Og da skal jeg vise deg en annen måte å åpne opp et bilde i Photoshop på, og det er ved hjelp av tastaturet. I løpet av dette kurset her så kommer jeg til å lære deg mange tastatursnarveier. Fordi at det er veldig greit å lære deg tastatursnarveier når du jobber med Photoshop, rett og slett fordi det øker hurtigheten på hvor fort du klarer å jobbe i Photoshop. Og det er veldig greit hvis du skal begynne å bruke dette programmet her veldig mye, så er det greit å lære deg tastatursnarveiene. Men du trenger ikke å fortvile hvis du ikke greier å plukke de opp sånn med en gang, fordi at det er ganske mange tastatursnarveier, men jeg kommer til å repetere de mange ganger gjennom dette kurset her. Og da er det tastatursnarveien for å åpne opp dialogboksen. Og da ser du for siden av alle sånne der knapper her i menyen, så ser du noen av disse her har tastatursnarveier stående for siden av. Og da ser du tastatursnarveien for å åpne opp dialogboksen i Photoshop. Det er Ctrl-O eller Command-O hvis du er på Mac. Så da trykker jeg her, og så trykker jeg rett og slett på tastaturet mitt, Ctrl-O eller Command-O, og da ser du, da åpnes denne her dialogboksen opp, og jeg kan nok en gang trykke på Photoshop 01, og i stedet for å trykke her, så bare dobbeltklikker jeg på dokumentet jeg har lyst til å åpne opp. Og igjen, åpnes opp i Camera Raw, jeg trykker åpne bildet, og da har vi det nok en gang i Photoshop. Og så skal jeg nok en gang lukke dette vinduet her. Men i motsetning til i sted, når jeg trykket på denne knappen her, så skal jeg nå bruke tastaturet nok en gang. Og tastatursnarveien for å lukke et vindu, det er Ctrl-W eller Command-W. Og da får vi samme beskjed opp igjen. Ønsker du å lagre endringene? Nei, det har ikke jeg lyst til. Så da har jeg lært deg to måter å åpne opp dialogboksen. Og den neste måten vi kan åpne opp denne her saken på, det er hvis du har dette verktøyet her aktivert, altså standardverktøy eller bevegelsesverktøy, så kan du dobbeltklikke inn i her, og da får du nok en gang opp åpne.
Og da trykker vi denne gangen på Photoshop 02. Åpnes opp i Camera Raw. Jeg trykker åpne bildet. Og da har du bildet her nok en gang. Og så skal jeg vise deg den aller siste måten å åpne opp et bilde i Photoshop. Og vi bruker tastatursnarveien for å lukke dette her vinduet. Og det var Ctrl-W, eller Command-W. Ønsker ikke å lagre. Den siste måten, den er ved hjelp av programmet Bridge. Adobe Bridge, det er et program du kan bruke for å organisere og systematisere dine digitale filer i et mediebibliotek. Og dette programmet her, det er et eget program, så hvis du har Photoshop på din datamaskin, så vil du alltid ha Adobe Bridge installert i samme slengen. Så hvis du har lyst til å lære mer om Adobe Bridge, så anbefaler jeg deg rett og slett å bare besøke kurset som heter Adobe Bridge, og det er ikke så veldig langt det kurset, men da kan du fort lære deg alt du trenger å vite om Adobe Bridge. Men Adobe Bridge er nå blitt lagt inn i Photoshop CS6, og det finner du her i bunn. Så hvis jeg dobbeltklikker på denne her, sånn, så ser du, nå kan jeg, selv om jeg er inne i Photoshop, så kan jeg bruke Mini Bridge, som det heter. Og da vet jeg at hvis jeg dobbeltklikker på denne mappen her, og så dobbeltklikker på bilder, sånn som det, nå er jeg inne i mappen, som du ser her. Det er desktop, Photoshop CS6, og så bilder. Og her har du alle bildene. Og nå får du se alle bildene som er i den mappen. Og i motsetning til tidligere, når vi brukte fil åpne, så fikk vi bare disse bildene. Men når vi bruker Adobe Bridge, så får vi alltid opp et bilde her. Så da skal jeg ta og dobbeltklikke på dette bildet. Da blir dette bildet åpnet opp i Camera Raw. Jeg trykker åpne opp bildet, og så har jeg åpnet opp dette bildet. Det jeg skal gjøre nå, nå skal jeg åpne opp enda et bilde, selv om dette bildet her er åpnet opp. Så jeg dobbeltklikker på dette, og trykker åpne bildet. Da ser du, nå har vi 1-2 vinduer. Hvis jeg dobbeltklikker på dette, åpner bildet, så har vi 3 forskjellige vinduer. Og da manøvrerer vi mellom de sånn som dette her. Og nå skal jeg bare vise deg et lite triks før vi gir oss med hvordan vi kan åpne opp bilder i Photoshop. Det er hvis jeg drager dette bildet her opp, slipper det ned her. Hva tror du skjer da? Det er 2 forskjellige ting som kan skje. Det ene er at bildet åpnes opp i et nytt sånn vindu her oppe, eller bildet blir lagt inn i dette dokumentet. Og det er selvfølgelig nummer 2 som skjer, så når jeg slipper nå, så åpnes bildet nok en gang opp i Camera Raw, fordi det er et rå formatbilde. Jeg trykker OK, og da ser du, bildet blir automatisk lagt inn i samme dokument. Så hvis jeg trykker OK nå, så ser du, vi har 2 lag i dette dokumentet. Det er det, og så har vi det. Så jeg høyreklikker på dette nå og bare trykker slett lag. Nå trykker jeg delete på tastaturen mitt. Bang, så er det vekk. Og nå skal jeg ta og lukke disse 2. Jeg trykker på X her, vil ikke lagre. Og her bruker jeg tastaturet som er Ctrl-W. Vil ikke lagre her heller. Og så dobbeltklikker jeg på denne her for å lukke Mini Bridge, og da ser du når vi er tilbake til begynnelsen. Men før vi gir oss med denne videoen her, så skal jeg bare forklare deg litt forskjellig informasjon som følger alle dokumentene eller vinduene du har åpnet opp i Photoshop. Og den finner du her. Her har du det første er navnet på fil eller bilde eller dokumentet som er åpnet. Og siden dette bildet her som jeg har åpnet opp, det heter Photoshop_01, så er det det filnavnet som automatisk kommer opp. Og så har du en punktum, og så har du DNG. Her kan det stå JPG, det kan stå PSD, det er rett og slett dokumentets filformat. Og DNG, det er Adobe sitt råformat. Så dette her, filnavn, Photoshop_01, filformat, det er DNG. Og så står det en alfakrøll og 33,3%. Hva tror du det betyr? Det betyr rett og slett at dette bildet her, det ser vi nå
på 33% av en 100% størrelse. Som vil si at dette bildet er egentlig nå zoomet ut. Og hvis jeg trykker på zoom-verktøyet her nede, og her ser du også tastatursnaven, det er sett. Men det kommer vi tilbake til senere. Ok, jeg trykker på den, og så når jeg trykker på dette verktøyet her, så vil automatisk verktøyinnstillingene for det verktøyet komme opp her oppe. Og nå ser du denne er på pluss. Så hvis jeg går ned nå og trykker en gang, så må du se her hva som skjer. 50%, 66,7 og 100%. Så hvis jeg nå velger bevegelsesverktøyet, så kan jeg bevege meg rundt på hele dette dokumentet. Og da ser du faktisk hvor stort det egentlig er. Og det jeg skal gjøre nå, nå skal jeg zoome ut igjen. Jeg velger zoom-verktøyet, går opp til zoom-verktøy-innstillingene og trykker på minus, og så trykker jeg 1, 2 og 3 ganger. Og så velger jeg bevegelsesverktøyet, fordi det er det normale verktøyet som jeg stort sett alltid bruker, når jeg på en måte ikke skal gjøre noe spesielt. Så jeg trykker på det. Og da ser du det siste vi har her. Her står det, i parentes, RGB-8. RGB, det er rett og slett en fargeprofil. Her kan det stå forskjellige ting. Smykk, for eksempel, RGB, sRGB og så videre. Så det er rett og slett en fargeprofil, og mer om dette senere. Og så står det 8. Det er rett og slett biter per kanal. Du har 8 bits, 16 bit og 32 bit. Så hvis det står 16 her, så vil du få et større dynamisk omfang. Du vil få flere farger. Flere tilgjengelige farger. Men før vi gir oss, så skal jeg snakke om det siste vi har her. Og det er rett og slett, her i bunnen så har vi også denne informasjonen. Ser du her, 33,33%, samme som der oppe. Og så har du dock, kolon, 4,5, skråstrek 4,5. Og der sier Photoshop, dette dokumentet her, det er ca. 4,5 megabyte totalt. Som vil si at hvis jeg skulle lagret dette her som et Photoshop-dokument, så hadde dokumentet blitt omtrent, altså ikke 100%, men omtrent 4,5 megabyte. Og hvis jeg trykker og holder inne her, så ser du, da får vi opp bredden i bildepunkter og i centimeter, høyden i bildepunkter og centimeter, og så får vi opp kanalet. Det er RGB, rød, grønn, blå, farger, 8 biter per kanal. 8 bits per channel. Og så til slutt har du oppløsning. 72 bildepunkter per tomme. Og mer om dette senere, men jeg kan legge til noe med en gang. Hvis bildet skal opp på internett, så må det være en oppløsning på 72. Det er bare ferdig arbeid, det er sånn det må være. Skal bildet sendes til print, så er det anbefalt å ha en oppløsning på 300 bildepunkter per tomme. Men det var alt i denne videoen her, vi fortsetter i neste video.